Ok. Da får vi fortsette med dere HDTV-eksempler da. Ja. Ja, det vi gjør nå, sånn at nå ser vi på det samme spillet. Nå forutsetter vi at USA benytter muligheten de faktisk har til å fortelle Japan hva de har tenkt å gjøre. De forteller til Japan, nå kommer vi til å fortelle dere hva vi skal gjøre. Men foreløpig så sier vi ikke hva vi skal gjøre, men de har gitt et beskjed til Japan at vi kommer til å annonsere hva vi gjør. Ok, da forandrer vi spillet her, sånn at det blir plutselig et sekvensielt spill for nå. Bestemmer USA seg først for hva de skal gjøre, om de skal velge en lav satsing eller en høy satsing. Og da kan altså Japan, som er nå da her, Japan er her, og Japan er der, de kan da observere hva amerikanerne velger før de bestemmes for hva de skal gjøre. De har de samme strategiene dem også. Jeg skal se. Nei, jeg får holde meg til eksempelet. Nå tror jeg ikke jeg roter med tallene her. Da var det omvendt her. Høy øverst og lav nederst. Her, i denne versjonen her. High og low. Og tilsvarende her oppe. High og low. Og high og low. Ok. Da kan vi jo sette noen sånne små endepunkter her, hvis vi har lyst til det. Ofte så sier vi sånne små rundinger, og litt større rundinger her. Ofte så skriver jo spilleren inn igjen, men vi fikk litt plass til å skrive USA og Japan inn i rundingene her, derfor så skrev vi det ved siden av. Så får vi lage oss en sånn tabell her da, der vi på en måte har payoffen. Hvis vi tar USA her, og Japan der, så har vi jo tallene, de forandrer seg jo ikke, sant? Det er jo ikke noe nytt med dem, så de er bare snakk om å få plassert inn på riktig plass her nå. Den øverste linje her, så velger begge high. Da er vi nedi der, er vi ikke det? Da skal begge ha 1. Da blir det 1 der, og 1 der. Neste her velger USA high. Da er vi nederst. Japan velger low. Da er vi der, er vi ikke? 3-2. 3 til USA. 2 til Japan. I neste sammenhengende greina der, da hopper vi derifra og opp dit. Da skal USA ha 2, og Japan skal ha 4. Sånn. Og i siste greina, da er vi øverst til venstre. Da er det 4 til USA, og 3 til Japan. Så det er på en måte den vanligste måten da, når vi ser på et sekvensielt spill, at vi på en måte tegner opp treet, og så putter vi payoffen for hver av spillerne til høyre for treet. I hvert fall så bruker jeg å gjøre det sånn. Det er relativt oversiktlig. Ok, og så bruker vi den teknikken vi lærte tidligere nå med å rulle oss tilbake i treet. Så vi starter bakerst og starter med Japan og starter den øverste noden for Japan. Og Japan kan da enten få 1 i payoff ved å velge high, eller 2 i payoff ved å velge low, og dermed så velger de low, sant? Fordi at 2 er større enn 1. Så kan han jo skrive det sånn, slik at han husker på hvorfor han gjorde ting. Det er en mulighet. Jeg bruker ikke å gjøre det, men det kan han jo gjøre. For å indikere hvorfor beslutningen ble det den ble. Så er jo tilsvarende nede på her da. High gir 4. Low gir 3. 4 er større enn 3. Der velger han high. Da har vi funnet beste svarfunksjonen for Japan her. Så hopper vi til USA. Og hvis USA velger high nå, så vet de at Japan velger low. Da kan de altså enten få 3 hvis de velger high, eller hvis de velger low, så velger Japan high, og da får de bare 2. 3 er større enn 2, derfor så velges den. Så her ble det entydig nærslike vekta, gitt ved den greina og den greina, som innebærer at USA velger high, og Japan velger low. Da får vi det utfallet her, det blir ikke det. Det er det som er interessant med dette her. Ser du det? Hvis vi sammenligner med det vi fikk når de spilte simultant, så kommer jo USA bedre ut her, gjør de ikke det? De får 3 her. De fikk bare 2 forrige tilfra. Japan kommer dårligere ut. Så det ser ut som det lønner seg for Amerika her da, å fortelle japanerne hva de har tenkt å gjøre. Men det betinger vel at japanerne tror på det som
amerikanerne forteller dem. Det er ikke slik at det er en beslutning som fattes her og nå til her. Det er jo en beslutning som har konsekvenser over tid. Sånt. En beslutning vi snakker om er på en måte å investere offentlige penger i prosjekter. Så det er på en måte troverdigheten til USAs informasjon her som er avgjørende for om det her egentlig kan funke. Og sannsynligheten er vel relativt liten, kanskje for at Japan tror at Amerikas informasjon her er troverdig. Da er vi over på noe som er viktig i spillturin, men som vi skal bruke veldig lite tid på, som er knyttet til såkalt ufullstendig informasjon. Så egentlig så er det her antagelig et spill med ufullstendig informasjon. Det er på en måte, vi kan tenke oss at japanerne kan enten stole på amerikanerne og tro at amerikanerne er ærlige, eller kan tro at de er juksemakere. Og så kan de kanskje ha en formening om det, altså en sannsynlighet på en halv for at de er en eller andre. Så må på en måte det trekkes inn i spillet som en del av beskrivelsen. Da blir det mer komplisert. Den type spill skal vi bruke lite tid på. Men poenget her er også bare å antyde at det er ikke gitt at det å spille på en måte er bedre enn å spille på en annen måte. Spesielt ikke hvis du har mulighet til. Og av og til så kan du få motsatte konklusjoner som det her. Det lønner seg på en måte å spille simultant. Det er ikke noen sånn generell regel her. Det er bare et eksempel på at det, i det enkelte tilfellet så kan det se ut som om en kommer bedre ut. Men altså, troverdighet er et sentralt begrep her da, om i hvilken grad japanerne tror at amerikanerne, når de sier at de skal annonsere hva de gjør, faktisk annonsere det de kommer til å gjøre. For det er klart at amerikanerne kan jo på en måte gjennom det her få narre japanerne til å velge den low-greina, sant? Så kan amerikanerne samtidig tenke, aha, hvis de velger lov, så vil de velge lov her også. Hvis vi velger lov i stedet for her, så kan de komme ut med 4 i stedet. Det er jo enda bedre enn 3, sant? Det er en mulighet her for amerikanerne til å utnytte grann her, ved å late som de velger her, og sånn sett presse japanerne til å velge lov. Det vil de må gjøre i det tilfellet der, sant? Men så i stedet velge lov, og så håpe på at japanerne ikke ser det, og dermed velge lov. Så troverdighet er viktig, sant? Man må på en måte tenke her gjennom det her. Det dukker ikke liksom helt opp av seg selv. Hvordan kan en skape troverdighet i en sånn situasjon som det her, tror du? En ting at amerikanere kan si politisk, vi skal satse på å utvikle det her. Men kan de gjøre noe for å forbedre troverdigheten? For å gjøre at japanerne eventuelt helt tror mer på dem når de forteller hva de skal gjøre. Ja, de kan jo gjøre noe. De kan jo på en måte begynne å bevilge penger da, sant, til et eller annet forskningssenter i Palo Alto. De kan begynne å bygge det og så videre. Sant. Jo mer de gjør av det, jo mer signaliserer de jo troverdighet med den beslutningen de fatter. Det er litt det samme som vi ser innenfor krigstype problematikk. Sant, at hvis du sender soldater til grenser, da signaliserer du et eller annet om at her mener vi alvor, sant? Så innenfor krig og konflikt og sånt, så er jo åpenbart det her ganske avgjørende type hjelpemidler som du sikkert forstår, sant? Spillteori er jo veldig sentralt i å prøve å forstå hvordan sånne mekanismer fungerer. Står litt lenger ut om straff og belønning og litt mer sånne ting. Jeg tror ikke vi trenger å bruke noe særlig mer tid på det. Da skal vi snakke litt om et viktig tema. Men aller først tror jeg vi skal ta en bitteliten repetisjon eller eventuelt nylæring for dem som ikke kan det av sannsynlighetsteori. Så vi vil si litt om sannsynlighetsteori. Er det slik at, altså de har vel hatt litt annet sannsynlighetsregning på ungdomsskolen og videregående, har de ikke? Det tror jeg de skal ha hatt. De vet jo sikkert hvordan vi beregner et gjennomsnitt, vet vi ikke? Ja.
vi se. Nå skal vi ta, gjøre det her da. Ok, la oss tenke oss at vi utsetter oss for et litt eksperiment, at vi slår mynt og krone. Og så er det slik at hvis vi får mynt, så får vi en krone. Ok? Hvis vi slår... Nei, kanskje det var dumt. Vi kan få 0 kroner hvis vi slår mynt. Men hvis vi slår krone, så får vi 1 krone. Ja. Hva er sannsynligheten for å få mynt? Er det noen som kan fortelle meg det? Hvis vi bruker en helt normal mynt. Det er 50%, ikke? Det er like stor sjanse for å få mynt som å få krone. Eller er det helt riktig? Det er kanskje ikke helt riktig. Det er vel mulig å få mynten stoppe på. På høy kant, men det skjer så sjeldent at det ser vi bort. Fra sånn, så sannsynlighet for å få mynt i en halv, som er like sannsynligheten for å få krone. Det er en sånn forutsetning. Så det er liksom bare en, som egentlig ikke er noe annet enn noe vi på en måte tror. Hva er sannsynligheten for å få slå to mynter etter hverandre, noen som vet det? Ja, hvis vi slår to mynter etter hverandre, så kan vi enten få mynt i første kast og mynt i andre kast, kan vi ikke det? Ellers kan vi få mynt i første kast og krone i andre kast. Ellers kan vi få krone i første kast og mynt i andre kast. Ellers kan vi få mynt og mynt. Er det de fire mulighetene vi har? Det er ingen andre muligheter. Er de med på det her? Må si frem sånn, vet du. Jeg bare testet dere her, men det var bra at du fulgte med her. Sånn ja. Da er vi enige. Ok, hva er sannsynligheten for hvert de fire utfordrene her da? Er det forskjell på dem sannsynlighet da? Er det ene mer sannsynlig enn de andre? Nei, de er like, sant? Det vet vi. Hva er samlet sannsynlighet for det her da? Det er 100%, sant? Så hvis de er like, så blir det jo en delt på fire da, eller en fjerdedel på hver. Ok? Det her blir en fjerdedel. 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 Hvis vi summerer her, så er en fjerdedel pluss en fjerdedel pluss en fjerdedel. Det blir jo en hel da, sant? Fire fjerdedel. Så samlet sannsynlighet for at alt kan skje, må jo være en, sant? Hvis noe kan skje, og alt av det noe skjer, så et eller annet må jo skje, sant? Så det er på en måte det betyr at sannsynligheten er en totalt her. Det er en måte å tenke på. Så sannsynligheten for å slå to mynter, altså en fjerdedel, det er jo det samme som en halv gang en halv, det er ikke det. En halv gang en halv, en fjerdedel. Så vi kan på en måte beregne sånne sannsynligheter av kombinerte utfall ved å multiplisere sannsynligheter med hverandre. Det må vi på en måte vite. Og det er under forutsetning av at hendelsene er uavhengige, som vi sier. Har du hørt om det begrepet? Uavhengighet. Ja, hvis vi tar et annet eksempel og tenker oss at du tar en kortstokk. Hva er sannsynligheten for at vi trekker ut en hjerte? Er det noen som kan fortelle meg det? De kan være spill kort, kan de ikke? 13 52-deler, ja. Helt korrekt. Det er 13 hjerter i stokken, og det er 52 kort i stokken. Hva er sannsynligheten for at vi trekker ut to hjerter etter hverandre, da? Da må vi først trekke ut det første. Det er 13 over 52. Men når vi skal trekke ut det andre, da, har vi allerede trukket ut et. Da har vi bare 51 kort igjen. Hvor mange hjerter har vi, da? 12. Sånn, det blir 12 over 51. Her ser du forskjellen. Og den gjør du ikke. Den multipliserer med samme sannsynligheten. Så mynten husker jo ikke at den ble i krone forrige gang, sagt jeg. Men kortstokken husker om det har blitt en hjerte mindre. Sant? Det er en logisk forskjell. Så når vi beregner sannsynligheter som kombinerte hendelser, så multipliserer vi alltid sannsynligheter med hverandre. Og hvis det er uavhengige hendelser, så multipliserer de samme sannsynligheter med hverandre. Hvis det er avhengige, så må vi justere den neste sannsynligheten vi multipliserer med. Så sannsynligheten for å få utdelt flush i poker, kan du ikke? I hjerter. Hva er den da? Ja, den blir jo 13 over 52 ganger 12 over 51 ganger 11 over 50 ganger 10 over 49 ganger 9 over 48, blir det ikke? Da har vi fått 5 hjerter utdelt. Enig? Ja, så det er ikke så vanskelig å beregne sannsynligheten for flush utdelt.
Så sannsynligheten for å få flush en vilkårlig farge, den blir jo fire ganger den der da, blir ikke det? For da kan vi enten få den i hjerter, eller spar, eller kløver, eller rute. Den sannsynligheten skal være mindre enn sannsynligheten for å få straight, kan du ikke? Vi kan jo spille poker, kan du ikke? Vi kanskje spiller ikke sånn poker noe slags. Legg opp kortene og sånn, det heter for noe sånn longhorn-greie, ja. Nei, men, så, men det her er litt sannsynlighetsregning, ok? Sånn fungerer det. Enten så multipliserer vi, så legger vi sammen. Så i tilfelle, hvis vi skal finne sannsynligheten for å få flush i en gitt farge, så kan vi enten få den i hjerter, eller i ruter, eller i kløver og i spar, og da legger vi bare sammen dem enn sånn. De sannsynligheten for å finne sannsynligheten for at det skjer. Og i og med at sannsynligheten er lik, så blir det fire ganger. Ok. Hvis vi går tilbake til spillet vårt her nå, så kan vi jo spille det spillet her. Så kan vi jo begynne å slå, sant? Så slår vi. Så får vi først mynt. Da får vi 0 kroner. Så får vi 2 kroner etter andre. Da får vi 1 kroner på hver. Så får vi mynt igjen. Får vi kanskje en mynt igjen. Så kan vi kanskje enda en mynt igjen. Så fortsetter det sånn som det her. Nå har vi spilt spillet 1, 2, 3, 4, 5, 6 ganger. Da ser vi at vi får 1 krone. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da ser vi at vi får 2 kroner nå. Bare som et eksempel. Det er bare et eksempel på at vi faktisk gjør det her da, sant? Så slår mynt og kroner, og så blir det sånn som det her. Hva er gjennomsnittsbeløpet vi får ut av det spillet her nå? Og det er jo lett, sant? Det er bare å legge sammen de tallene her. 0 pluss 1 pluss 1 pluss 0 pluss 0 pluss 0 pluss 1 pluss 1 og del på antallet i tall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da blir det 1 pluss 1 er 2, pluss 1 er 3, pluss 1 er, det blir 4 delt på 8. Så gjennomsnittet her er altså 0,5 i det eksperimentet her. Det trenger jo ikke bli sånn. Hvis vi gjør det en gang til, så kan det bli noe annet. Enig? Men hvis vi gjør det her i det lange løp, hvis vi gjør det her fryktelig, fryktelig mange ganger, så skal det gjennomsnittet der bli 0,5 til slutt, skal det ikke? Og hvorfor skal det? Jo, for at vi kan beregne gjennomsnittet her på en annen måte. Ved å ta sannsynligheten for krone, multiplisert med verdien vi får for krone, som er 1, og legge til sannsynligheten for mynt, ganger verdien vi får for mynt, som er 0. Den sannsynligheten her er 1,5, ganger 1, og den her blir 0, så det ender opp med 1,5. Her ser vi på en måte to forskjellige måter å beregne et gjennomsnitt på. Enten ved å faktisk beregne det ut fra realisering av eksperimentet, eller å benytte en sannsynlighetsteoretisk modell for å beregne gjennomsnittet. Så vi kan altså beregne et gjennomsnitt, gitt at vi kjenner sannsynlighetsfordelingen for det vi ser på, ved å ta sannsynlighet og multiplisere med utfall og bare legge sammen. Det er en annen måte å beregne gjennomsnittet på. Den beregningen har vi bruk for i det kurset her. Derfor jeg bruker litt tid på det her. Så det må de vite, sant? Hvis de ikke vet det fra før, så vet de det nå, at vi beregner en forventningsverdi, som vi ofte kaller det når vi bruker en sannsynlighetsteoretisk modell, for så vidt det samme som et gjennomsnitt, ved å ta sannsynlighet, multiplisere med utfall og legge sammen. Så hvis de måtte ha betalt en krone for hver gang vi fikk mynt her nå da, hvis de forandrer eksperimentet og sier at ok, krone gir oss en krone, får vi mynt, så må vi betale en krone. Da blir gjennomsnittet null, blir det ikke? En halv gang en, en halv, pluss en halv gange minus 1 er minus en halv. En halv minus en halv blir 0. Da går vi i balanse her. Det er jo rimelig, ikke? Så det er egentlig det eneste vi trenger i kurset av sannsynlighetsteori, er det som står her. Evnen til å kunne beregne kombinerte sannsynligheter, og evnen til å beregne forventningsverdi eller gjennomsnittet. Det vi bruker her til, for eksempel hvis vi skal se på et spill da, der det inngår poengberegninger i fotball for eksempel, så kan det jo hende at vi trenger en sannsynlighet for å vinne da, ganger med 3 poeng, pluss en annen sannsynlighet for at det blir uavgjort, draw, ganger 1 poeng, pluss sannsynligheten for tap, ganger 0 poeng, som da alltid blir 0, sånn. Så det her kan vi tenke oss å bruke for å finne ut på en måte gjennomsnittlig poengfangst vi tar. Og hvis spillere i et spill da, for eksempel ønsker å oppnå mest mulig gjennomsnittlig poengfangst, så trenger vi det her for å kunne gjøre det. Derfor så trenger vi bittelitt rann sannsynlighetstrening. Da må vi på en måte kunne beregne sannsynlighetene her på en fornuftig måte. Vi må også greie å finne ut hva utfallene har av verdi. Men her er det jo på en måte gitt. Da,
Jaha, var det her greit? Hvis du har trøvel med det her, så må du si fra, for det her er på en måte kjerneinformasjon som vi bruker hele tiden, når vi nå beveger oss over i neste del av boka etter hvert. Vi skal i liten grad operere med denne type problematikk, så uavhengig hendelser er stort sett det vi kommer til å bruke. Det blir ikke noe sånn ekle fløsj-sannsynlighet. Det er det vi må drive og justere når vi ganger sammen. Det slipper vi unna. Men det er greit å være klar over forskjellen her, for den er liksom fundamental i sannsynlighetsteorien. Her har du tre blå baller og tre røde baller i en sånn urne. Jeg trekker ut den blå en. Det er klart da er det bare to blå baller igjen og tre baller igjen neste gang du trekker. Med mindre du putter den tilbake igjen. Sånn. Samme med kortstokken. Det er klart hvis du trekker ut et kort og på jakt at det skal være en hjerte. Hvis du putter tilbake igjen og blander og trekker ut på nytt igjen, så er jo sannsynligheten den samme. Da blir det på en måte uavhengig. Sånn. Vi kaller ofte det trekking med og uten tilbakelegging. Av den grunn. Så hvis vi trekker med tilbakelegging, da har vi på en måte uavhengige hendelser. Trekker vi uten tilbakelegging, da har vi avhengige hendelser. Ja, jeg har kanskje sett at det norske regnesentralet de regner ut sannsynligheten for hvem som vinner tippeligaen og hvem som rykker og sånn, har de sett det? Ja, de driver jo litt med dette her da, sant? De har jo en relativt komplisert modell der de på en måte bruker det som har skjedd fram til nå for å hele tiden reestimere sannsynlighetene, for eksempel for at nå da i neste kamp når Molde skal spille mot Sogndal borte, hva som skjer der, sant? Så har de en sannsynlighet for at Molde vinner, en sannsynlighet for at Sogndal vinner, en sannsynlighet for uavgjort. Og så simulerer de på en måte da, gjennom et dataprogram hva som skjer på grunnlag av den informasjonen de har opp til nå. Så lar de på en måte datamaskinen spille kampene. Så gjør de det veldig mange ganger. Og så ser de på en måte, prøver de på en måte å oppsummere hva som skjer. Og på grunnlag av det finnes sannsynligheten for hvem som vinner tippeligaen, hvem som blir nummer 4, og hvem som blir sist, og så videre. Så det er jo et eksempel på hvordan du kan anvende sånn sannsynlighetsteori som sådan da, innenfor fotballverden, uten at det interesserer oss så veldig det kurset her, for det er ikke sånne ting vi driver med her. Ok. Da er det et spørsmål om vi skal starte litt på. Vi skal nemlig diskutere et begrep som heter blandet strategier, og det jeg kan si litt om det, og så tror jeg bare vi gir oss for i dag her. De husker kanskje at vi antyder en mulighet av at beste svarfunksjonene gikk sånn som det her. Altså det ikke var noe skjæringspunkt og ikke noe nærslikevekt i utgangspunktet. Vi kan jo simulere en hel situasjon i et sånt spill som vi kjenner veldig enkelt, kan vi ikke det? Hvis vi nå da har tall som ser sånn som det her ut. Ja, vi kan jo til å lage oss et lite spill. Det er to spillere her, en som heter Odd, skal vi se hva Odd han heter. Og en som heter Even. Og en som heter Odd. Jeg vet ikke om de vet betydningen av Even og Odd på engelsk, vet du? Even, det betyr like, altså liketall, even numbers. Og Odd betyr oddetall. Det kan også bety rar for øvrig, men i den sammenhengen her så er det det som interesserer oss. De to karrene her, de spiller et spill som er sånn at de legger enten en eller to fingre på bordet simultant. Og hvis antallet fingre som blir igjen på bordet er et liketall, to eller fire, da vinner en Even. Han kan legge en finger på bordet eller to fingre på bordet. Det samme kan en Odd. Og i og med at han heter Even da, så vinner han hvis det blir et liketall. 1 pluss 1 er 2, det er et liketall. Da vinner han Even, da må han Odd betale 1 kroner. Og til sammen nedi her, 1 minus 1. Er vi med på det her? Skjønner dere hvordan det spilles? Ja, vi sitter sånn her, og så, pssch, sant? Ja, og så duker, hva du heter nå igjen? Stein? Svein Tore. Er du fra Sogn og Fjordane? Nei, fra Drammen. Drammen? Ja, det var det. Beklager, jeg har hørt dårlig der. Jeg synes jeg har hørt sånne sognamål da, men du er kanskje litt forkjørt. Nei. Beklager, jeg er bare tullen. Ok, så han, Odd han vinner da når det blir, her blir det 2 pluss 1, 3 fingre, da vinner han. Her blir det 2 pluss 1, 3 fingre, da vinner også en Odd. Sånn ser da det spillet her ut.
i den formen vi er kjent med det. Ok, så begynner vi å lete etter nærslike vekter. 1 er større enn minus 1. 1 er større enn minus 1 der, da vi maksimerte kolonnene. Maksimerer vi linjene. 1 er større enn minus 1 der. Og 1 er større enn minus 1 der. Så nå har vi også en situasjon der vi ikke har både en runding og en firkant i en sånn liten rute. Ser du? Så her er det altså ingen nærslike vekter med den kunnskapen vi har foreløpig. Ingen nærslike vekter i såkalte rene strategier. Så det er spørsmålet, hva gjør vi da? Jo, det som han, John Nash fant ut av, var at hvis han introduserte et begrep han kalt for blandet strategier, så kunne han bevise at det alltid måtte være minst en nærslike vekt. Men blandet strategi innebærer at du åpner for at spillerne kan trekke lodd om hva de skal gjøre, eller randomisere, som vi kaller det i spillteorien. Så i stedet for å velge en strategi, så tar du heller i stedet å velge en sannsynlighet. Så i stedet for at jeg velger om jeg skal legge en eller to fingre på bordet her nå, så skal jeg i stedet bestemme meg for en sannsynlighet for hva jeg skal gjøre. Og så er den sannsynligheten jeg bruker når jeg faktisk spiller. Det vi gjør når vi gjør det der, egentlig, det er følgende. Hvis vi tenker på hvordan det ser ut å spille her, så kan ene spilleren enten velge en F eller to F. Det kan den andre spilleren også gjøre, en F eller to F. Da får vi på en måte fire sånne punkter i et sånt plan, hvis vi tegner det sånn som det her. Så sier jeg, i stedet for å velge den enten eller den ene, så kan vi velge en sannsynlighet. En sannsynlighet er et tall mellom 0 og 1. Det betyr at da kan jeg enten velge å spille den strategien med 0,2 i sannsynlighet, og den med 0,8, eller jeg kan velge den med 0,3 og den med 0,7, eller alle mulige kombinasjoner av det der, når jeg i stedet velger sannsynligheten. Og det jeg oppnår da, på en måte, det er at jeg velger langs hele linjen her, sant? Jeg kan bestemme meg for om vi ligger på det punktet, 100% sannsynlighet på den, og 0% på den, eller det motsatt, eller et hvilket som helst punkt imellom. Og tilsvarende her, sånn at jeg på en måte lager en sånn kvadratisk rom å velge i stedet for utgangspunktet, som var fire sånne kryss. Og hvis de har kunnet litt matematikk, hvilket jeg er overbevist om at de ikke kan, i hvert fall ikke annerledes det her, så er det rommet som det her representerer et såkalt ikke-konvekst rom. Mens det rommet her, det er et konvekst rom. Det er altså ikke høl i det. Så i stedet for at vi starter med et rom med høl i, og egentlig så er det bare fire punkter her, så det er mest høl i det rommet her, og veldig lite innhold, det er et ikke-konvekst rom. Og matematikken er ofte sånn at når vi har ikke-konvekst rom, så finner vi ikke løsninger. Så det vi egentlig gjør er at jeg altså gjennom den strategien til Nash å introdusere sånne blandet strategier gjennom sannsynligheter er å konveksifisere det rommet her og gjøre om et ikke-konvekst rom til et konvekst rom, og da går det plutselig an å vise at da kan vi garantere å finne en løsning. Jeg vet ikke om vi kan noe optimering, men tenk dere nå, det har de sikkert lært i sportsøkonomien, har de ikke? Hvis de skulle finne en sånn profittfunksjon, så var det en sånn som gikk sånn som det her, og da deriverte de, sånn, så fant de ut av punktet her. Det det svaret til dere grann bort på her, er på en måte at funksjonen her ser sånn som det her ut, og så er det et område vi ikke har lov til å sjekke på der, så går den dit, og så er det et område der vi ikke har lov til å sjekke på. Så vi lager høl i funksjonen på en måte, sant? Sånn. Så vi har bare lov å søke der, og der, og der, og der. Da ser du at det går ikke an å derivere, sant? Da finner vi ikke løsninger. Om vi begynner å søke, sant? Den, ok, den var større enn den, da er den bedre. Er den større enn den? Nei, da er den bedre, sant? Du ser at vi må tenke på en helt annen måte. Og det er den forskjellen her vi oppnår ved å gjøre det grann her. Så ved å fjerne hølene, så kan vi på en måte bruke en sånn vanlig teknikk for å finne maksimumspunktene. Det er jo egentlig det vi driver med her når vi finner beste svarfunksjoner, sant? Det er å optimere. Så det er egentlig det grann her som ligger bak da, at sånne blandet strategier virker. Nå skal vi ikke ta bevis her, det er veldig komplisert. Ja, det tror jeg ikke gir så mye mening heller.
men et forsøk i hvert fall på å forklare dere hva det dreier seg om. Så i stedet for å se på et spill der han velger en eller annen strategi, så lager han seg i stedet en sannsynlighet oppi hodet. Nå er det sikkert ingen av dere som gjør det. Men for å ta et eksempel da, så har jeg gjort en del forskning på straffespark. Og straffespark er jo ofte et sånt spill som er sånn at det er om å gjøre å skyte der keeperen ikke gjetter at du skal skyte. Enig? Det er jo poenget, ikke? Hvis keeperen gjetter det, så er det jo større sjanse for at den redder straffesparket. Så er spørsmålet, hvordan adferd skal du ha hvis du skal unngå at folk gjetter hva du gjør? Eneste måten å oppnå det sikkert på, det er å ha tilfeldig adferd. Hvis jeg opererer, hvis jeg gjør ting tilfeldig, så er det ingen som greier å gjette hva jeg gjør. Enig? Det er jo definisjonen av tilfeldighet. Så derfor så ser vi på en måte hvordan det her henger inn i spilltøyen, at det åpner for en mulighet for å gardere seg mot at folk kan gjette hva du skal gjøre. Det er akkurat det samme med å spille her også, ikke? Poenget her er å unngå at motspilleren din gjette om du legger en eller to fingre på bordet. Og hvis motspilleren din greier å finne ut om du legger en eller to fingre på bordet, så vinner nemlig motspilleren. Den eneste måten du kan forsikre deg om at motspilleren ikke greier å gjette det, det er å være tilfeldig med om du legger en eller to fingre på bordet. I tilfellet her så viser det at den sannsynligheten du skal velge er en halv. Men det skal vi komme tilbake til. Men logikken er egentlig ganske enkel. Hvis en ønsker å være uforutsigbar, hvis du er spiss på et fotballag, og har ulike måter å skyte på, så er det omgjør å ikke skyte på en slik måte at keeperen gjetter hvor du skyter den. Enten du tar straffe, eller frispark, eller skyter i spill. Og eneste måten du kan forsikre deg med å gjøre det på, vær helt sikker på at du ikke kan forutsige hva du gjør, det er å gjøre det tilfeldig. Da går det nemlig ikke an å finne ut det. Hvis du har greid å gjette hvilke tall som kommer i lotto, så har vi alle sammen vært rik, sant? De er tilfeldige. Så det er prinsippet. En del spill har sånne egenskaper. Stein, saks og papir er akkurat det samme spillet, ikke? Dette er jo en forenklet versjon av stein, saks og papir, ikke? Det er det, sant? For at der har du tre muligheter, sant? Men det er akkurat samme prinsippet. Helt identisk struktur. Så nå har jeg lært dere hvordan vi skal spille stein, saks og papir. Jo, det vi skal gjøre er følgende. Vi skal ta med dere en terning. Så skal jeg slå terningen. På en slik måte, for eksempel, så kan du si at enten hvis jeg får en eller to, da skal jeg bruke stein. Får jeg to eller tre, skal jeg bruke saks. Får jeg... Nei, det gikk ikke opp. Jeg er på jakt etter en sannsynlighet på en tredje eller noe, sant? Hvordan får jeg til det med en terning da? Jo, det er seks utfall på en terning. Ja, en, to, tre, fire, fem, seks. Da kan jeg si, kan jeg sette meg ned før jeg begynner å spille, og så kan jeg begynne å slå terningen. Slår jeg, og får jeg en, ok, da skal jeg bruke stein. Får jeg tre eller fire, skal jeg bruke saks. Får jeg fem eller seks, skal jeg bruke papir. Så skriver jeg ned. Saks, papir, en lang streng av det. Så pugger jeg den. Da vet du akkurat hvordan du skal spille stein, saks og papir optimalt. Det skal altså gjøres tilfeldig. Det er ubestridelig faktum. Det å ha et verdensmesterskap i stein, saks og papir er bare tøys. Ja, det er jo det. Det er bare tøys. Det har ingenting for seg. Men det er jo en annen ting. Men det var altså en liten forberedelse. På neste gang så kommer vi til å gå nærmere inn på det her og gå litt mer tydelig om hvordan det her funker og hva det fører til og så videre. Ok? Så da gir vi oss for i dag.